Må du fly ordentlig nå? Hæ? Må du fly ordentlig? Oi, helskotten! Hva så på jeg da? Nei, nå begynte det å gå I ball her. Jo, fy faen! Oi, oi, oi! Sitt. Ja, det var helt rått å fly med. Å, fy faen. Oi! Nei, det må du lure på. Det råtanskjøring, det vet du. Ja, men det var bra.